I dag skal du få et av mine beste sparetips. Hei, jeg heter Nina, dette er mitt syrom, og velkommen til serien min, Nina Syrom. En ting jeg aldri gjør, det er å kaste rester av vatt og stabilisering. For jeg vet aldri når jeg trenger en liten bit av dette. Så det jeg alltid gjør, hvis jeg har stabilisert en krage eller et eller annet som ikke går i helt rette linjer, restene da, de hiver jeg i en pose. Jeg skal være ærlig og si at over noen år nå så er dette posen med de små minstebitene, og så har jeg en liten eske til de større bitene. Alltid når jeg syr knapphull, så syr jeg alltid en prøve først på stoffet, samme stoffet som jeg syr plagget i, med den stabiliseringen som jeg har til plagget. Da er det av og til kjedelig å måtte klippe i en helt ny stabilisering eller noe sånt, men jeg kan love det, jeg finner alltid samme stabiliseringen oppi her. Jeg merker aldri stabiliseringen, men jeg er blitt så vant til å kjenne på det, at jeg kjenner det. Og for det meste så bruker jeg bare stabilisering fra Freudenberg. Så dette er H180, ser jeg. Så jeg kjenner på det, og så er jeg kjent med hva det er. Et tips er faktisk at de neste gangene du kjøper stabilisering av forskjellige typer, så klipper du ut en liten bit og stifter det på et ark. Gjerne ha det i syboken din, verdens beste sybok, sånn at du får laget deg et lite arkiv med stabilisering. Det kan være en veldig grei måte for deg å senere kunne gå og kjenne og ta på hvordan var den stabiliseringen igjen. Ok, men det er altså sånn som jeg gjør. I tillegg så har jeg jo for eksempel bordvatt. Det kaster jeg heller aldri rester av. Det tar jeg godt vare på. Nå skal jeg se her, for eksempel en vatt. Du ser det helt tydelig at her har jeg klippet ut et eller annet på midten, og så er det blitt en lang remse tilbake. Denne kan du også bruke og lage store biter av. For hvis du renskjærer, sånn så her var jo faktisk en lang renkant, så kan du legge disse kantene rett mot hverandre, sånn, og siksakke de sammen. Det vil ikke ha noen ting å si for prosjektet ditt at du har siksakket disse delene sammen. Så sånne biter kaster jeg heller aldri. Så det er bare et veldig lite tips fra meg til deg. Ikke kast noen former for vatt og stabilisering. Og selvfølgelig, neste gang du trenger vatt og stabilisering, da begynner du med å lete gjennom posen din for å se om du har noe som passer før du begynner å bruke av det nye. Liker du sånne tips? Legg igjen en kommentar under, så kan jeg komme med flere tips hvis dette er noe som fenger. Vær snill og gi meg en tommel opp. Det betyr så lite for deg og så mye for meg. Og så ses vi gjennom en uke til nye prosjekter. Ha det bra!